Da vil jeg gi ordet til, ja, til helsedirektoratet, til Knut Inge Klepp, som divisjonsdirektør I folkehelsedivisjonen hos oss. Vær så god. Tusen takk skal du ha. Det en stor glede også for meg å kunne ønske dere alle velkommen, og da spesielt til våre nordiske kolleger. Velkommen til Norge, velkommen til Trondheim og til den 11. Nordiske folkehelsekonferansen. Og jeg har lyst innledningsvis å rette en stor takk både til programkomiteen og til den lokale organisasjonskomiteen for det store arbeidet de har gjort for å planlegge for at dette skal bli både en viktig og vellykket konferanse. I dag det 3 år og 1 dag siden vi avsluttet den 10. konferansen I Åbo. Og 3 år jo ikke veldig lang tid, men likevel så det utrolig hvor mye viktig og spennende som har skjedd på folkehelseområdet I løpet av de 3 årene. Og veldig kort har jeg bare lyst til å peke på noen av de viktige milepælene. Den internasjonale Health Promotion-konferansen som ble arrangert I Finland I fjor, allerede nevnt, og Helsinki-deklarasjonen. Og så det slik at bare få uker etter at vi reiste fra Åbo, så tok FNs generalforsamling med verdens statsledere og satte seg ned og diskuterte helse, og satte ikke smittsomme sykdommer, NCD, på dagsorden. Og det var en spesiell ting, fordi det faktisk var andre gang I FNs historie at generalforsamlingen har diskutert et spesifikt helseproblem. Sist det skjedde var på 80-tallet, og da var det AIDS som stod på dagsorden. Generalforsamlingen ga et oppdrag til verdens helseorganisasjon om at de måtte følge opp, og I 2012 så vedtok verdens helseforsamling I Genève et ambisiøst mål at innen 2025 skulle andelen premature dødelighet av disse ikke smittsomme sykdommene reduseres med hele 25%. Og året etter så vedtok verdens helseforsamling et sett med globale mål og et sett med indikatorer som en da skulle følge for å oppnå dette ambisiøse målet innen 2025. I 2012 så ble det også lagt frem et stort og viktig forskningsprosjekt som har fått navnet The Global Burden of Disease-prosjektet, hvor man ser på sykdomsbyrden I ulike land I hele verden og har muligheter for å sammenligne sykdomsbyrden I ulike verdensdeler og trenden over tid. Det har vist seg å være et veldig nyttig redskap, og tenkningen bak dette prosjektet har på mange måter bidratt til å fornye epidemiologien og gitt oss en rekke nye redskap innenfor det faget. Og det settes nå I gang en rekke prosjekt, blant annet her I Norge, så Folkehelseinstituttet I gang med å rigge til et norsk Burden of Disease-prosjekt. I Europa har vi, som vi allerede har hørt, fått helse 2020, og som Generaldirektøren I WHO Europa, Susanne Jakob, vil presentere for oss på fredag. Det et viktig dokument som trekker opp viktige rammer og strategier for folkehelsearbeidet I Europa. De nordiske landene har vært viktige pådrivere og aktører inn I dette internasjonale arbeidet, og har så sånn sett bidratt til både fag- og politikkutvikling på området. En annen viktig nordisk begivenhet jeg har lyst til å nevne at I fjor så ble det lansert nye oppdaterte, reviderte retningslinjer eller anbefalinger på området ernæring og fysisk aktivitet. Og jeg tenker at det arbeidet som utføres der et veldig godt eksempel på et langsiktig nordisk samarbeid, hvor en trekker på nordiske eksperter, noe som gjør at arbeidet skaper legitimitet I de enkelte landene, og som gjør at det får stort gjennomslag og blir viktig fagdokument I alle de nordiske landene. Her I Norge har det også skjedd mye I løpet av de siste 3 årene. Fra og med 1.1.2012 fikk vi den nye folkehelseloven, som vi har hørt om, som altså regulerer
ansvarsområdene både for sentrale myndigheter, fra det regionale leddet, fylkesmann og kommune, og det lokale kommunale leddet. Og i fjor så la regjeringen fram en ny folkehelsemelding, stortingsmelding til Stortinget, som fikk bred oppslutning i Stortinget. Og der ligger det en føring på at regjeringen hvert fjerde år skal legge fram for det norske Storting en statusrapport, en melding om en statusrapport på folkehelsestatus og folkehelsearbeidet. Og den nye regjeringen som vi fikk i fjor høst følger opp dette arbeidet og har bebudet en ny stortingsmelding om folkehelse til neste vår. Og i den forbindelse så la Folkehelseinstituttet fram en omfattende rapport i slutten av juni denne sommeren, hvor de presenterer folkehelsestatus i Norge. Samtidig la Helsedirektoratet fram en rapport som vi kaller Samfunnsutvikling for godt folkehelsearbeid. Og begge disse rapportene da er viktige innspill til den høringsrunden og innspillsrunden som nå foregår i forhold til planlegging av den nye stortingsmeldingen. Endelig i Norge så fikk vi også i vår lagt fram en gjennomgang av sosiale helsedeterminanter og sosial ulikhet i Norge. Den såkalte Dahl-rapporten, og Espen Dahl som leder det arbeidet er her og vil presentere denne rapporten på en av delplenumene i ettermiddag. Jeg hadde også tenkt å slutte med å trekke gjennom de viktige prinsippene som er knesatt i den norske folkehelseloven og også fulgt opp i folkehelsemeldingen, nemlig utjevning, helse i alt vi gjør, bærekraftig utvikling, føre-var-prinsippet og medvirkning. Men nå fikk vi da en glitrende innføring fra ordfører Granmo om hvordan disse prinsippene kan utøves lokalt. Og det, tenker jeg, er noe av det viktige som jeg håper og tror skal komme ut av denne konferansen. Hvordan vi kan se for disse prinsippene, som også representerer store utfordringer, hvordan de kan utøves på en god måte, både lokalt og nasjonalt i folkehelsearbeidet. Så med det så ønsker dere alle en riktig god konferanse. Vi skal jo få med...